Skal jeg si ha det til mamma, da? Ha det, lille klumpen. Ha det. Ha en fin dag. Du måtte kose deg masse på planleggingsdagen, Marius. Si ha det til mamma. Ha det. Nå kan jeg godt ha deg. Nå kan jeg godt ha deg. Nå kan jeg godt ha deg. Pappa, pappa. Stakkars pappa. Etter at pappa og mamma ble skilt, og pappa traff Natalie, er han blitt så rar. Hvor er det blitt av gode gamle pappa? Yes! See you tomorrow morning in Kyoto. Bye-bye! Lille fetter! Edderkopp, han klatret på min hatt. Så kom solen og skinte på min hatt. Pappa? Skal ikke du på jobb? Ja, men Marius, du vet jo godt at jeg er hjemme hver enn for tida. Sånn, pappa snart ferdig med strykninga. Betenk avtalen! Og nå er det opp til oss! Marius? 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 Er du med på butikken en tur? Du, kom igjen. Du? Nei, nei, nei. Ikke vær så slapp da. Jeg skal plukke meg opp Selma på veien. Kom igjen. Tar du med en pakke knekkebrød? Skjønne dag, så det er akkurat 3 år siden jeg og Natalie møtte hverandre. Så jeg tenkte at jeg og du skulle lage noen skikkelig god mat, henne. Se her. Polish chasseur. Husker du den? Ja. Jeg trenger din hjelp, siden du er så god i fransk. Ok. Vi trenger en kylling. Så trenger vi 60 gram smør. Så trenger vi 125 gram champignoner. Hei, Selma! Hei! Hallo! Har dette fin dag? Nei, som menn. Jeg gjør sånn, jeg, svarte han. Og splatter i splatsblå. Splasjer en klissete brun liten haug ned på grasset. Lille mullvapen får seg på nesen. Har dere bæsjet på? Skulle han til å si enda en gang. No, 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 it's okay. No, don't worry. Don't worry. No, okay? We will make this, okay? Ikke noe, Marius, okay? Hallo! Jeg er hjemme! I alle dager så flinke dere har vært. Altså, men jeg skal ut og trene med Trine og Bitten nå. Ja, men altså, Birken er rett rundt hjørnet. Dette er absolutt siste sjanse vi har til en langkjøring. Nei, vi tar det igjen senere, gutter, hæ? Jeg lover det. Ha da. Vi snakkes. Hva sier du, Marius? Det er litt polish av sør. Så skulle Håkon spille sør nå, ikke sant? Ja. Så går han frem. Ja. Så faller han ned fra scenen. Nei. Gjør rett for at han spiller. Alle fikk jo helt lette kroppset. Det er bare mitt. Det er noe visst for meg. Det gikk bare.
pappa er pappa. Gode gamle pappa.